Hallo. Hallo, hallo. Velkommen til møte. Veldig kjekt å se så mange folk, og vi måtte åpne lille salen. Det er vi veldig glad for. Jeg var litt spent på om jeg hadde gjort en litt for dårlig jobb på Facebook. Men det var en del delinger, så jeg tror det er en del som har fått det med seg, så det er bra. Velkommen til møte igjen, ja, og det er møteuke med Misjonsforeningen Lys over land. Og vi har besøk av Eivind Flå. Han er forkynner og daglig leder i Lys over land. Så har vi besøk av Rett kurs, og det er vi også veldig glad for. Vi gleder oss til å høre på sangen, og dere deltar i sang nå under møtet, og så på konsert etterpå. Så etter møtet så har vi litt mat, noen rundstykker som vi kan spise, og så er det inn på konsert etterpå. Så vi ser frem til en stund i lag, og nå er det såpass lenge siden vi har hatt konsert her at det kjennes ekstra godt, synes jeg. Så får vi bare ikke tenke på eventuelle mikrober som svever rundt oss. Kan dere begynne med å synge noen sanger? 2-3, dere må bare bestemme det selv. Lytter til tid. Men du prater om korona og alt mulig. Jeg tror ikke vi skal være så redde lenger. Vi tenker ikke mer på det. Det er så godt å få lov til å komme ut igjen og så stå her og kikke ut og synge sangene om Jesus. Og at vi kan få lov til å se hverandre. Ikke minst komme sammen. Men alle sangene vi har, de kjenner du ikke. Så vær med oss og syng.
dette et budskap å gå med. Tenk, han har kjøpt oss fri ifra dette livet, ifra det gamle livet, ifra de gale tingene vi har gjort og kommer til å gjøre. Har du med Jesus å gjøre, så er du hvit som snø, og han vil se. Du er ren og rettferdig, og himmelen verdig. Tenk, det er trygt å ha med seg i livet. Det var et intervju som jeg så her for en liten stund tilbake, der de intervjuet forskjellige kristne og spurte de hvorfor de var kristne. Og noen svarte det at det var en trygghet å ha i livet. Noen svarte det at ja, de ville til himmelen en gang. Andre svarte fordi de var vokst opp med det. Men så var det et svar som jeg hang meg opp i der. Og det var det, da kom de til en gutt og så spurte de han, ja, hvorfor han var en kristen. Nei, det var fordi han ville, sa han. Og tenk, det var fordi han ville at vi er samlet her i dag. Det er ikke fordi at vi er en gjeng med mennesker som har funnet ut av et eller annet, eller noe sånt. Nei, det var fordi han ville det. Du er ønsket til himmelen. Derfor sitter du her. Og nå skal vi synge en sang som heter «Da Jesus kom inn». Å, for en forskjell når Jesus kom inn. Det kan jeg selv vitne om i mitt liv. At i 2008, når han kom inn, så skal jeg si det ble en forskjell. Det var et nytt liv som spirte frem, som aldri hadde vært der før. Det var en fred som kom inn i mitt liv, som aldri hadde vært der før. Og jeg må si det den dag i dag, de kan krige og de vil. Det bryr meg ikke det minste grann, egentlig, for jeg vet hvor jeg skal henne. Det er klart det er trist å tenke på alle de som lider og har det vondt. Det er forferdelig. Men vår fremtid er sikret hvis du hører Jesus til. Synder mot hans bud, alle andre bud.
Floden vil Jesus gå med.
til reisen er over, han bevarer meg vel. Over floden vil Jesus gå med. Fort gjort å snavle. Tusen takk. Blir det mørkt på din vei, så skal Herren lyse for deg. Kjempeflott. Jeg vil ha en åpning. Det et vers som vi har delt allerede i disse samlingene vi har hatt. Og det fra Jesaja. Jeg deler det igjen i kveld. Jesajas 55, vers 6. Søk Herren mens han å finne. Kall på han den stund han nær. I vers 9. For som himmelen høyere enn jorden, slik mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Og så vil jeg ta med vers 11, der står: Slik skal mitt ord være, det som går ut av min munn. Det skal ikke vende tomt tilbake til meg, men det skal gjøre det jeg vil, og ha framgang med alt som jeg sender det til. Vi søker og vi leter etter mange ting. Vi søker etter å ha penger, mat og hus, og ha det godt på alle slags vis, fysisk og sosialt, åndelig. Men det så mange ting. Vi søker etter komfort, kjærlighet, anerkjennelse og respekt. Alt dette egentlig naturlig at vi søker etter det. Men i vår tid så det så lett også å bli så overstimulert av alt mulig. For vi har en mobiltelefon hvor vi har tilgang. Helt ubegrenset tilgang til alt mulig. Og vi blir veldig overstimulert. Det noe som jeg kjenner på. I tankene blir en stimulert. Hele tiden engasjert med noe. Hva det måtte være. Mye bra, mye nyttig å ta med seg. Og så blir en oppsøkt opp, push-varsler og sosiale medier. Og det som jeg tenker da, det mye godt, mye nødvendig og nyttig, men en stor mengde stimuli for oss mennesker vil kanskje føre til at vi stenger den kanalen for Jesus, for den hellige ånd.
at ikke vi holder den åpen, sånn som vi har en enorm mulighet til å gjøre. Og hvis vi holder den åpen, så får vi en, så har vi mulighet til å bli stimulert av Jesus, rett og slett. Så for min del, og kanskje særlig i det siste, så har jeg fått et enormt behov for å bare ta til meg enda mer av Jesus. Jesus, han er fred, han er kjærlighet, og en allmektig Gud er han. Han har gjort død om til liv for oss. Men hvordan søker vi Herren? Hvordan gjør en det i våre dager? Å ha en bevissthet rundt det, sette av tid, be underveis, be hele tiden, står der. Og så lytter en til musikk. Hvis jeg lytter til musikk, så prøver jeg å velge den kristne musikken. Det er utrolig mye flott i musikk. Nå hører jeg her også. Det er masse budskap i musikk. Lytter du til podcaster? Det er masse bra podcaster. Og også masse kristne gode podcaster. Så de anbefaler jeg virkelig å bli kjent med og lytte til det. Og selvfølgelig lese Bibelen. Søk Herren mens han er å finne. Jeg vil gjerne be for møte. Kjære Jesus, jeg takker deg for at du er her sammen med oss i dag, i kveld. Jeg takker deg for den du er, Jesus. Vi tror på en allmektig Gud, Jesus. Du er jordens skaper. Du har skapt alt som er på den, Jesus. Og du har kontroll. Og Gud, vi takker deg for det. Du er verdens frelser, verdens håp. Jeg vil gjerne benytte denne anledningen til å be Jesus for Ukraina, som vi alle kjenner nå, til den situasjonen. Jeg ber om at du må være med alle de som er på flukt, alle de som enda er i landet. Jeg ber for de statslederne, far. Må du nå inn til dem med din visdom, Jesus. Og må du ha kontroll. Kjære far, og så vil jeg be for alle oss, hver enkelt av oss her, hjertene våre, at du fyller oss med din fred. Og så vil jeg be for denne kvelden, for sangen, musikken, og Eivind som skal tale for ordet Jesus. Hjelp oss å sitte med åpne hjerter, et åpent sinn, og ta imot det du har å gi Jesus. Amen. Da vil vi gjerne få høre litt igjen av dere, noen sanger. Og så kan du, Eivind, tale etterpå.
Fra den dagen jeg ble født, der var en storm som fortalte om en vei, om jeg hørte på de rådene de gav. Da var livet forvandlet fra det valg som jeg tok da. Men jeg reiste fra alt jeg hadde lært, ville leve livet som jeg ville her. Det var kjære som lå på sine kne, som var for en sønne som fra Jesus dro av sted. Men jeg møtte han som frelse kan, og han viste at alt betalte han da han døde på Golgata kors. Han hang der på korset for en synder som min Jesus lever. Min Jesus lever. Derfor vil jeg leve. Min Jesus lever. Derfor jeg trygg. Min framtid i Jesu hender. Mitt liv verd å leve for. Han elsker meg. Min Jesus lever. Han elsker meg.
Gud gav sin sønn. Hans navn er Jesus, i kjærlighet kom han til vår jord. Han gav sitt liv for å gi meg frelse. Hans tomme grav beviser at han lever i dag. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever, derfor er min frelser kjær. Tenk hvilken dag å få møte Jesus og si ham takk for alt som han har gjort for meg. Min Jesus lever, sangen, så la du sikkert merke til et utrolig fint vers. Du som var våken på det. Han stod der med. Åja, det er ikke det tredje verset. Og hver gang vi kommer til det, så tenker jeg på det utrolig og fint det verset passer inn i den sangen. I denne tid så lever mange et liv i uro, angst og tvil. Og er det noen som er sikker, og kanskje enda mer akkurat nå, så er det akkurat det. Det er så utrolig mye urolighet og urolige mennesker. Og jeg tykker derfor er det så godt å få lov til å synge det som kommer videre. Men Jesus sa til deg som strever, med uro, med ufred, si ja til meg,
og jeg vil gi det evige liv. Du trenger ikke streve med noe ting. Du trenger ikke få til noe. Men vi kan få lov til å få kynne ut at Jesus, han har betalt alt. Du trenger ikke være urolig for noe som helst. Du kan få lov til å gi ditt liv til han. Og nå er det Inger som har skrevet det verset. Og jeg tenker hun skulle få kredit for den. For det er så utrolig bra skrevet. Og så synger vi koret om igjen. Min Jesus lever. Derfor vil jeg leve. Og vi må aldri glemme det. At Jesus, han lever. Han er akkurat den samme i dag som var når han gikk her. Og så venter vi bare på at han skal få hente dere. Og jeg håper vi lever med forventning til akkurat det. Synge Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Min Jesus lever, derfor jeg trygg. Min fremtid i Jesu sang til. Jørgen, kan ikke du være med på den? Kan jeg ikke ta ordet på eller annet? Jeg vet ikke. Det en sang som har tonet for meg de siste dagene. En sang som veldig kjent, og en sang som du kan være med og synge på. Og en sang som flytter fokus. For det trenger vi. Vi trenger å flytte fokus. I alle fall gjør jeg det. Og det var så godt å minne på det i åpningen. Det er så mye stimuli i dag. Det er så mange ting som vil dra oss vekk ifra det som egentlig burde være opptatt av. Og det er nettopp dette at Jesus har frelst oss. Han har reddet oss ut av denne verden. Vi hører ikke til her, men vårt hjemland, det er i himmelen. Og vi synger en sang nå, den er egentlig ikke på lista, det var bare en jeg tog med, som jeg har sunget litt på selv hjemme, og som kanskje er kjent for mange av dere. Jesus har frelst min sjel. Allting er nå blitt vel. Frigjort og glad med et blikk på det blødende lam. Prøvde å få det til, men enda så gikk jeg vill. Men jeg er rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende lam. Og så synes jeg det stender så fint i det siste verset der. Og spesielt nå når vi er i den situasjonen som vi er i, så stender det. Fred i mitt hjerte nå. Sorg og synd måtte gå. Jeg har fått fred i mitt sinn, mens verden raser omkring meg. Rykter om krig i øst. Men Jesus, han er min trøst. Tenk, jeg er blitt rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende lam. Vær gjerne med og syng på koret på den. F-dur. Jesus har frelst min sjel. Allting er nå blitt vel. Frigjort og glad med et blikk på det blødende lam. Prøvde å få det til. Den mere så gikk jeg vill. Men jeg er rik, jeg er frelst. Thank you.
Mens verden raser omkring meg. Rykter om krig i høst, men Jesus han min trøst. Jeg blitt rik, jeg frelst, med et blikk på det blødende land. Der på kor nå. For nå jeg på vei til himmelens land. Frelst jeg Jesus har grepet min hånd. Djevelens makt brutt. Ja, hjertelig takk for gode åpningsord, og takk for sangen fra Rett Kurs. Takk for denne herlige sangen om Jesus. Der en som har sagt det litt sånn sarkastisk og ironisk, når man har nådd bunnen, da er det på tide å grave seg ned. Det er godt vi kjenner et annet budskap, en annen vei. Og det er det vi så fint ble mint om her. Og for en forskjell, da Jesus kom inn. Alt ble forandret da Jesus kom inn. Ja, det er et annet råd. Det er en annen vei som Bibelen skisserer. Og salmisten han sier det sånn. Han dro meg opp ifra det dype dynn, ifra fordervelsens grav. Og så satte han mine føtter på en klippe, og så gjorde han mine trinn faste, og så la han i min munn en ny sang, en lovsang for vår Gud. Føtter på
på en klippe. Det handler om fast grunn. Gjorde mine trinn faste. Det handler om rett kurs. Og den rette kursen, det er den veien som Bibelen skisserer. Vi har et tema denne uka fra Esras bok. Navnet Esra betyr hjelp. Det har med Herren som hjelper å gjøre. Og Herren han kommer sitt folk til hjelp i Babel, der de er i trelldom og i fangenskap. Og så får han hjulpe dem med den rette kurs imot Herrens by, i Herrens land, for å bygge Herrens hus. Og så er det de er opptatt med her i Esras bok, det er å bygge Herrens tempel. Dere Herren også har tatt bolig. Og så ser vi på den måten hvordan Herren fører de hjem. Vi har lest litt ifra de fire første kapitlene og disse to første kveldene. Jeg hadde lyst til å bare lese noen få vers her ifra begynnelsen av det femte kapittel. De to første versene der, og også vers 5. Og der står det sånn. Profeten Haggai og Zakaria, sønnesønn av Iddo, som også var profet, profeterte for jødene i Juda og Jerusalem. I Israel, Guds navn profeterte de for dem. Serubabel, Shealtiels sønn, og Josva, Josadaks sønn, begynte da å bygge på Guds hus i Jerusalem. Og Guds profeter var med dem og støttet dem. Og så står det i vers 5. Men Guds øye våket over jødenes eldste, slik at de ikke hindret dem i å bygge. De ville vente til saken var kommet inn for Darius, og de hadde fått brev fra ham om dette. Vi leser i Bibelen om tre ganger at Israelsfolket var i utlendighet. Første gang i Egypt i 430 år. Andre gang i Babel i 70 år. Og så kjenner vi jo godt siste gang fra år 70 og fram til 1948. Men Herren, han har gitt et løfte til Abraham om å føre dette folket tilbake, uansett adskillelse fra landet. Og på Herrens løfte har de vendt tilbake. Ja, alle andre folkeslag som vi leser om i Bibelen, de hører vi ikke om i dag. Om det er hetitter, eller amoritter, eller moabitter, eller ammonitter, eller hva det skal være, de har fått sin ende. Men der er ett folk som enda består. Og det er som følge av Herrens eget løfte. Ja, i profeten Malakia, den siste boka i Bibelen, så står der i det tredje kapittel og vers 6, «Jeg, Herren, har ikke forandret meg, og dere, Jakobs barn, er ikke tilintetgjort.» Det er hemmeligheten bak det som har med Israel å gjøre. Gud har holdt sitt løfte til dette folket. Gud har ført det tilbake fra utlendighet, ja, tre ganger. Først fra Egypt, så ifra Babel, og deretter
fra alle verdens folkeslag. Det betyr at Herren han er til å stole på. Løftene kan ikke svikte. Nei, de står evig fast. Og så merker vi oss også at Herren selv kommer ifra dette folket. Frelsen ikke bare kom, men kommer fra jødene. Det er en frelser som stiger frem ifra dette folket. Og så er det et utgangspunkt når det gjelder Israels folke, og det er Abraham. Abraham, han får klar beskjed. Der han nettopp er i det området som Israels folke befinner seg før Esras bok beskrives, nemlig i Babel. Han bor der i Ur, i Kaldea. Og så får han beskjed, dra bort fra ditt land, og fra din slekt, og fra din fars hus, til det landet som jeg vil vise deg. Hva er det handler om her i 1. Mosebok? Jo, jeg tror vi kan kalle det for oppbruddsteologi. Bryt opp til det land som jeg vil vise deg. Og det er ikke bare i 1. Mosebok kapittel 12 du møter oppbruddsteologi i Bibelen. Det er noe som vi møter som en rød tråd gjennom hele Skriften. Bryt opp. Og når du kommer til 2. Mosebok, kapittel 12, der du møter et folk som bryter opp ifra Egypt, ja, så står det der i det 12. kapittel og vers 37, så brøt da Israels barn opp. Og så fører Herren de på underfullt vis til løftelandet Israel. Og så leser vi i Det gamle testamentet om ulydighet, og om Herren som også straffer sitt folk. Herren han advarer, og ikke minst gjennom budskapet til Jeremia, så blir det en advarsel om 70 år i utlendighet i Babel. Og så blir det akkurat slik som Herren hadde tenkt. Men det ble også 70 år. Ikke mer og ikke mindre, men nøyaktig slik som Herren hadde sagt. Og så er det en liten rest. Det er ikke alle, langt derifra. Det er bare en liten rest, noen få prosent. Rundt 50 000 som bryter opp og tar seg ut på denne besværlige reisa, ca. 150 mil fra Babel til Jerusalem. Det er de som Herren vekker en ånd i sitt hjerte. De er vakt, og så reiser de opp og drar mot den stad der Gud har åpenbart seg i Jerusalem. Der Gud har åpenbart sin frelse. Det er oppbruddsteologi. Det handler om også her i Esras bok. Og så møter vi den Herre Jesus, som Esras bok dypest sett handler om. For alle Bibelens bøker handler om Jesus. Bibelen begynner med Jesus. Bibelen avsluttes med Jesus, og hver av Bibelens 66 bøker handler om han. Og Esras bok, det handler om en Serubabel som kommer inn i Kristi slektsregister. Og så ser vi derfor en linje mellom oppbruddet her i Esras bok til oppbruddet som Herren kaller oss til. Han sier, følg meg. Det er oppbruddsteologi. Og hva er Guds menighet? Det er de som er kalt ut. Det er de som har brutt ut av denne verden for å følge den Herre Jesus. Oppbruddsteologien møter vi også i misjonsbefalinger om å gå ut og forkynne evangeliet, og det å forkynne evangeliet for enhver skapning. Ja, det koster, men det er verdt. Børre Knudsen,
Han betalte en høy pris for sin tro. Han var modig. Han talte der andre tider. Han har skrevet en bok som heter Himmelrikets nøkler. Og der skriver han noe som jeg tror er svært viktig å merke seg. Han skriver: Herren har lovt å gjøre det vanskelig og trangt for oss i denne verden. Å være en Jesu Kristi disippel er å leve i oppbrudd. Å være forberedt på å ta hele verdens fiendskap til lønn for sin tro. Og det er det nå mange som i høyeste grad opplever rundt omkring i verden i dag. Jeg pleier ofte å si det er vi i Norge som lever i en unntakstilstand. Normalsituasjonen i verden er at kristne betaler en høy pris for å følge Jesus. Og jeg tror det kommer til å koste mer, også her i Norge. Men i alle fall det vi ser i Esras bok, det var da alteret ble reist, da grunnvollen ble lagt, da begynte kampen. Da det som er et forbilde på Golgata kors, da det fikk sin rette plass, da merker vi anstødet, da merker vi kampen. Og så var vi inne på det i forrige time. Det så ut som det var helt mislykket. Arbeidet stanset helt opp, men Herren visste råd. For Herrens løfte, det ble oppfylt. Uansett om du fikk en følelse av at det var ett skritt frem og to skritt tilbake. Og så leser vi i disse kapitlene hvordan Herrens hus, på tross av at det så helt umulig ut, ble reist likevel. De fikk en lærdom i å bie på Herren. Og det å bie på Herren, det betyr å vente lenge og tilsyneladende forgjeves. Det så helt forgjeves ut, men Herren hadde talt, og det skjedde akkurat slik som han hadde sagt. Og så skjedde det på Herrens måte, og så skjedde det i Herrens tid. Og så leser vi derfor også: Guds øye våket over jødene. Og så var der en Haggai, og så var der en Zakaria, en Serubabel og en Josva som var med å oppmuntre. Men de fikk oppleve et øye som våget over folket, og fikk de tilbake. Der står et underfullt løfte i Salme 32. Der står det i vers 8: Jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Helt bokstavelig så er det dette som Israelsfolket får oppleve. Denne lille rest som drar opp til Jerusalem for å møte Herren gjennom tempelet. Ja, de får oppleve slik vi synger: Høyt fra det himmelske høye, vennlig et blikk på deg ser. Ser du det smilende øyet, stille, hva ønsker du mer? Hva er det som skjer når tempelet blir reist? Jo, der blir en fornyelse i folk. Og så leser vi senere om en Esra som bringer reformasjon inn i folk ved det at Guds ord får sin rette plass. Fornyelse, hva er det for noe? Hva betyr fornyelse? Det er et vers som jeg tror vi skal merke oss i Jesaja 43. Der står det i vers 19: Se, jeg gjør noe nytt. Nå skal det spire frem. Det er akkurat dette som skjer i Israels folk. Men det står altså ikke dere må gjøre noe nytt. Det står det ikke. Men det står se, jeg gjør noe nytt. Og det er to vidt forskjellige saker. Fornyelse,
Det handler ikke om at vi finner på noe nytt, men at Herren får gjøre noe nytt. Og hva er det som skjer når Herren får gjøre noe nytt? Jo, da er det at vi får komme tilbake til det som var ifra begynnelsen. Til det som vi har sett, til det som vi har hørt, til det som vi har tatt på med våre hender. Livets ord. Det var et tempel som ble bygd opp på den gamle grunn. Et alter som ble bygd opp på det gamle sted. Og så ble det fornyelse i folk. Herren selv var den som skapte fornyelse. Jeg synes bibellærer Øyvind Andersen, som var blind store deler av sitt liv, og som kunne store deler også av Bibelen utenat. Han har sagt det presist og godt, og jeg tror kanskje ikke minst i dag at vi skal merke oss det. Han sier, som kristne er vi ikke kalt til å følge tiden, men vi er kalt til å følge Jesus. Det er nøyaktig hva det handler om. Og så er det mange som sier i dag, ja, Bibelen den er tidsbestemt. Du har lyst til å si det. Bibelen er ikke tidsbestemt. Men derimot så er du og meg tidsbestemt. Vi er høyst tidsbestemt. Vi bor her på en midlertidig adresse i en kort tid. Vi er tidsbestemt. Vi vet ikke hvor mange dager vi har her i denne verden. Men Bibelen, den er ikke tidsbestemt. Om himmel og jord forgår, så skal aldri hans ord forgå. Det står fast i all evighet. Fornyelse, hva er det for noe? Det er et nytt møte med Jesus. Det er igjen å få oppleve at Jesus får den rette plass. Det er å vende tilbake til det som var i fra begynnelsen. Og få se korsets budskap. Få se Golgata-verket. Få se hva Jesus har gjort. Få se opp på det midterste treet. Der Jesus døde for våre synder. Og så er det dette som det dypest sett handler om her i Esras bok. De er opptatt med å bygge tempelet. Og når de er opptatt med å bygge tempelet, så er de opptatt altså med å bygge Guds rike. Det er i grunnen akkurat det samme som vi synger med barna, bygge Guds rike, bygge Guds rike, bygge Guds rike her på jord. For i det gamle testamentet så møter du forbildene. Og så møter du hva dette egentlig dypest sett handler om. Blant annet i 1. Peters brev, hvor det står om et hus av levende steiner. Det er hver den som har tatt sin tilflukt til Jesus. Og så er det han som er grunnvollen. Og så er det slik at dette hus, det bygges opp på apostlenes og profetenes grunnvoll. Og så er det en formaning som lyder her i Esras bok om å gå inn i arbeidet med iver og bygge på dette Herrens hus. Zakaria og Haggai nevnes også. Og Haggai, han formaner de kraftig, for der var en del som var så opptatt av å bygge sine egne hus, at de glemte Herrens hus. Og så sier Haggai til dem, det kan du lese om i kapittel 1, tiden til å bygge Herrens hus er enda ikke kommet, sier de. Og så sier Haggai i vers 4, er det tid for dere til å bo i bordkledde hus, mens dette huset ligger i ruiner? Ja, jeg tror vi kan stille oss det samme spørsmålet i dag. Er det ikke ofte sånn for oss? Vi er så opptatt av egne hus, og få det behagelig omkring oss.
at vi ganske glemmer bort at det er et annet hus som er langt, langt viktigere, og det er Herrens hus. At Guds rike skal nå ut, at evangeliet om Jesus skal nå de som er langt borte, at mennesker kan lære Jesus å kjenne og bli frelst før det er for sent. Hva er det dere er opptatt med, er det Haggai sier. Og vi kan stille oss det spørsmålet også. Hva er det vi er opptatt med? Hva er det som er din og min hovedsak? Er det som har med den kristne tro å gjøre bare en hobby? Eller er det vårt liv? Er det slik at Kristus er den som styrer livet vårt? Er han vår Herre? Er han autoritet? Er det han som bestemmer? Ja, Herren, han vil noe med livene våre. Aller først så ønsker han å flytte inn, ta bolig i vårt hjerte. Han ønsker at mennesker skal gå over fra døden til livet og møte den levende Gud. Og så vil han også at vi skal få stå i en tjeneste og følge han. Våre hus, våre hjem, de er en midlertidig karakter. Vi bor på en høyst midlertidig adresse. Men Guds rike, det består. Herrens hus, det er noe som har med en evig karakter å gjøre. Og så blir det et alvor. Hva er vi opptatt med? Og det ble åpnet også i dag om hva er det som på en måte tar vårt blikk? Er det alle disse tingene omkring oss, litt her og litt der? Eller har vi blikket rettet mot han som er troens opphavsmann og fullender? Og så kan du lese videre her i Esras bok om en utvikling. Tempelet det ble ferdig. Det ble ferdig i 416 før Kristus. Og så ble det høytid. Og så kan du lese fra det sjette kapittel. Og vi vil lese litt der mot avslutningen. De som var kommet hjem, står der i fravers 19, fra fangenskapet, holdt så påske på den 14. dag i den første måneden. For prestene og levittene hadde renset seg og var alle som en rene. De slaktet påskelammet for alle som var kommet hjem, for sine brødre, prestene og for seg selv. Så åt Israels barn påskelammet, både de som var kommet tilbake fra fangenskapet og alle de som hadde skilt seg fra urenheden. Hos landets folk, og hadde gitt seg i lag med dem for å søke Herren Israels Gud. De holdt de usyrede brøds høytid i 7 dager med glede. For Herren hadde gledet dem og vendt assyrerkongens hjerte til dem. Så han støttet dem i arbeidet med Guds hus, Israels Guds hus. Jeg synes det er en utrolig flott utvikling i Esras bok. Herrens folk vender hjem fra Babel, ifra fangenskap, ifra trellekår, det er det første. Så for det andre, de bygger Guds alter. Det er det første de tar fatt på. Og så for det tredje, det legges en grunnvoll for Herrens tempel. Og så for det fjerde, tempelet bygges, det reises. Ja, det er det vi leser om i disse kapitlene. Og så for det femte, da tempelet var ferdig, så var det én ting som sto på agendaen. Det var hovedsaken. Det var påske som ble feiret for de hjemkomne. Og så merker vi, det ble feiret akkurat slik som Herren hadde talt, da Israels folke dro ut fra Egypt. På den 14. dag i måneden Nisan, mellom de
to aftenstunder så var det et lam som ble slakta. Og så ble det en påminnelse om, midt i dommen i Egypt, så lød der et løfte knyttet til et lam. Jeg vil se blodet og gå dere forbi. Og så leser vi om en skare med førstefødte som dro ut fra Egypt, ene og alene priset være lammets blod. De dro ut fordi de hadde gått inn gjennom en blodbestengt dør. Da var et påskelam som ble slaktet. Hva var det de var opptatt med? Der i Jerusalem, da tempelet var reist, de var opptatt med lam. Hva er du opptatt med? Er det lam det handler om? Du, Bibelen taler om et lam som ble slaktet. Og en dag så sto døperen Johannes ved Jordanfloden. Han står og peker bort ifra seg selv, og så peker han den rette veien. Han peker på Jesus, og så sier han, «Se der, Guds lam, som bærer verdens synd.» Og så lyder det knyttet til dette budskapet. Og så ser vi linjene fra Esras bok, og så sier 1. Korinterbrev, kapittel 5, og vers 7, «Rens derfor ut den gamle surdeien, så dere kan være ny deig, siden dere jo er usyret. For vårt påskelam er slaktet Kristus.» Og så på dette grunnlag så står det at de i 7 dager opplevde en gledesfest. Ja, hva er grunnlaget for den sanne glede? Hva er det for noe? Jo, det handler om et alter. Det handler om en grunnvoll. Det handler om et tempel. Det handler om påske. Det handler om lammet. Ja, denne verdens glede, den er tom. Men den gleden som Herren kan gi, den varer og den blir. Og den har sitt grunnlag i hva Jesus har gjort. Vi takker deg, Jesus, for at vi kan få ha føttene våre på en klippe. At vi kan få oppleve fast grunn på grunnlag av det du, Jesus, har gjort. Og takk, Jesus, at du er i stand til å gjøre mine trinn faste. Takk for at du i ditt ord klart og tydelig taler om en rett kurs. Takk, Jesus, for kursen som du minner oss om. Kursen imot himmelen. Kursen imot det evige hjemland. Vi ber, Jesus, om at du må la oss få ha dette perspektivet. Ha dette blikket rettet mot hvem du er, hva du har gjort for oss. Og så vil vi, Jesus, be for denne misjonen som samler oss i det å få bringe evangeliet ut til den muslimske verden. Gi oss stor nåde til å få løfte fram ditt ord ut i India, i Senegal og i Indonesia. Og så ser du denne alvorlige verdenssituasjonen som vi er oppe i. Vi ber Jesus for Ukraina. Og vi ber Jesus for våre brødre og søstre der som betaler en høy, høy pris. Herre Jesus, vi kjenner på at det som skjer der, det angår også oss. Vi løfter det fram for deg, Jesus, og vi ber om at du må holde din hånd over folket. Vi ber også, Jesus, for vårt land og vårt folk, og vi kjenner på det at midt i all vår velstand, så er vi likevel i dyp åndelig nød. Vi ber om vekkelse, vi ber om fornyelse over folket vårt. Og så vil vi, Jesus, be også for ditt folk Israel. Vi ber om fred for Jerusalem etter ditt ord. Vi anbefaler oss, Jesus, i dine gode og velsignede hender for ditt navns skyld. Amen.
Tusen takk, Eivind. Det er godt å få et bedre innblikk i en av bøkene i Det gamle testamentet. Det er spennende å få med seg. Vi skal synge en fellessang, hvor vi også vil ta opp kollekt til inntekt for Lys over land. Der er kollektkorg der med døra som dere kan benytte hvis dere har kontanter på vei ut. Men ellers så har vi et VIPS-nummer her. Så jeg bare plasserer det her. Så er altså sangen Salige visshet. Har du mulighet til å synge? Nei, spille. Flott. Takk for det dere var med og ga. Skal vi bare be. Kjære Jesus, jeg takker deg for misjonsorganisasjonen Lys over land. Og du kjenner arbeidet som blir gjort, og du kjenner de som jobber med å spre evangeliet. Jeg ber om at du må la disse midlene komme til nytt og gavn for ditt rike, Jesus. Amen. Nå har vi, jeg tror vi avslutter møtet nå, og så har vi litt mat. Nå er klokka snart 8:55. Skal vi en halvtime cirka, er det, passer det? Eller skal vi si det sånn? Cirka det. Så er det rundstykker og Skal vi ta en sang? Hva sang skal vi ta?
Og du som etter, kan vi ta. Jeg har ikke lyst til å stå her og synge. Gledens Herre kan vi ta. Men jeg går ned, tror jeg.
redd for å skulle ødelegge meg her. Hei, hei. Da er det tid for konsert, som vi ser veldig frem til. Håper alle mette og gode og klar for fin sang og musikk. Så da tror jeg bare jeg overlater stunder til dere, så styrer dere resten. Takk. Et land langt fra jordens storm og gys, med en herlig strand strålende i sol og lys. Og jeg lengter dit til Guds stad Jerusalem, til mitt evig trygge hjem. Underbare land, og jeg lengter hjem til deg. Mørke dag, og mitt hjem er der.
La oss alle en gang møtes i vårt hjemland Norge. La oss alle en gang møtes i vårt hjemland Norge. La oss alle en gang møtes i vårt hjemland Norge. Vi fikk et sangønske, og det tenkte vi at det kan vi ikke se forbi. Men det i hvert fall den sangen, for han så meg, og han elsket meg. Han som glans og skjønnhet stråler mer enn himmelens stjerne her, så uverdig til hans nåde. Men da Jesus hang på korset, så tenkte han på meg. I forhold til alle andre religioner i denne verden, som handler om menneskets vei til Gud, så ser Jesus forbi dette, og så er det hans vei til oss. Det er stikk motsatt. Det er han som ønsker å ha med oss å gjøre, og ikke motsatt. Og derfor så gikk han den veien, og det stender i tredje verset. Han tenkte aldri på seg selv, skjønt lidelsen var stor. Han hørte mengdens hån og spott i hatefulle ord. Tenk, jeg var i hans hjerte, da han gikk den tunge vei, for da Jesus hang på korset, da tenkte han på meg. De hatefulle ord.
da tenkte han på meg. For han så came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried for days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Show me the grave. But she said, Lord, you don't understand. He's been there for days. The gravestone was rolled back. Then Jesus cried. Cry to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. Gone.
Snart får jeg løp
Så la seg en bok som heter Glimt av evigheten. Jeg kom på den når vi sang den der «Jeg har en bolig, høyt ovenfor skyen». Men der var det folk som hadde gitt sitt vitnesbyrd da. Jeg tror det var over 1000 stykk som han hadde intervjuet. Og de hadde sett for noe når de døde og forskjellige ting. Det var litt interessant. Men det var en historie som jeg beid med merke der. Det var en høyt utdannet, eller om han var i bank eller forsikring eller et eller annet sånt, hadde en god stilling. Og så var han ute for en ulykke, og ble liggende på sykehuset der, og svevte da i mellom liv og død. Og så fortalte han det at det plutselig, sa han, så fikk han se seg selv ligge i senga. Og han fortalte at han ble tatt med opp igjennom etasjene på dette sykehuset, og ut av sykehuset, og inn i himmelen. Og der fikk han treffe sine igjen, han fikk treffe foreldrene sine igjen. Han sa det var så virkelig, sa han, at jeg kan ikke forklare det her en gang, sa han. Men han sa det som stender i Bibelen om de her tingene, det stemmer på en prikk, sa han. Du tar aldri vær i tvil en gang. Og i alle fall så kom han tilbake igjen til seg selv og lå der han og tenkte på dette her som hadde skjedd. Og begynte så vidt å mumle og fortelle litt om dette her til doktoren og sånn. Og ja, sa de, det er ikke så rart. Du har vært ute for en ulykke, og vi har gitt full av medisin og alt mulig. Men så kom han på at opp i fjerde etasje, når han var gått ut av seg selv, opp i fjerde etasje og ut av vinduet, så husker han så en teddybamse som satt i det vinduet. Husker det veldig tydelig? Og kona satt der, og han sa dette til henne også. Men han fikk i grunn bare motstand der, han sa, og det er sikkert bare innbildning. Men så kom han på denne teddybamsen. Så spurte han kona om ikke hun kunne gå opp i fjerde etasje og sjekke. Bare for å være sikker. Ganske riktig, der sa der en teddybamse. Nå kan vi ikke ta all sånn for god fisk. Jeg tror at det finnes en himmel, fordi at Bibelen forteller at det finnes en himmel. Og jeg tror at det finnes en fortabelse, fordi at Bibelen forteller det finnes det. Men her i kveld har du sjans til å komme inn i det landet som Jesus har banet en vei inn til. Tenk, og kan få lov til å si det, at døden er en vinning. Livet er Kristus, og døden er en vinning, sier Paulus. Til og med døden har ikke noe makt over oss som kristne. Nei, da skal vi få lov til å inn i den evige verden og være sammen med våre kjære der. For evig. Vil du velge det vekk? Jeg håper ikke det. Jeg håper du velger Jesus. Jeg håper du velger han, for han er rik nok for alle, sier Bibelen. Og han er jo rik nok for deg. Jeg vet ikke om i morgen. Jeg vet bare om i dag. Og jeg låner ingen glede fra en men jeg vet at han som teller endog hvert et hode hår. Han vil sørge for i morgen dag for dag.
dag og overfor.
tenker sjansen på å si noe, og jeg håper at det holder. Men det er jo utrolig godt å få lov til å komme til Konsmo. Jeg treffer jo mange av søsknene sine her, som jeg har hatt forbindelse med siden jeg var ungdom. Og så ser jeg at her er vi i dag og begynner å bli på andre enden av veien, liksom. Og så er vi fortsatt så er vi blitt bevart. Hjemme hos dere så vokste vi opp fire søsken, mamma og pappa. Og alle var kristen. Alle hadde tatt imot Jesus uten pappa. Han var sikkert en... han var jo en stille kar. Han var en anleggsarbeider. Var vant til å renske fjell og ha tøffe oppdrag. Så han var traus. Og sånn som jeg kan minst han, så hørte jeg aldri han hverken banne eller så at han drakk eller. Egentlig så levde han utrolig fint. Og jeg vet at mamma, hun ba for han hver eneste dag og ønsket å få lov til å ha det der samfunnet som ekte folk skal ha. Og så ble det vekkelse i bygdaker. Det hadde vært mange ganger før, men denne gangen så braut det skikkelig ut. Og det begynte jo da på høsten, og holdt på hele vinteren. Og Gerhard Fjell, det var den ene som var da, han bodde hos min søster, og det var liksom nabohuset til pappa deg. Så pappa og Gerhard ble vanvittig gode venner. Og så var det helt mot slutten av aksjonen, og han var på møte den kvelden, og innbydelsen ble gitt ut, og jeg gikk frem til alt og ringe, og tenkte liksom, nå må jeg be for han, hvis ikke han gir seg nå, så kommer han aldri til å gi seg. Da var han 70. Men nei da, han kom ikke. Han gikk ut igjen. Og så reiste han hjem. Og så skulle Gerhard deg hjem etterpå, og som regel når du er en predikant er ferdig med talen, så er du ganske høyt oppe og var klar for mat og alt det der. Men når han kom hjem, så tenkte han, nei, jeg må ned til Ola en tur. Og pappa hans hadde stå over. Når det gikk ytterdøra, så visste han som kom. Så han gikk ned, og så bøyde han kne med krakken hjemme. Så der lå han på kne når Gerhard kom inn. Og så fikk vi jo budskap, ikke sant? Pappa var blitt frelst. Og det som skjedde med han, det var det at et par dager etterpå han hadde gitt seg over til Jesus. Så ble det kålsvart. Det var ingen frelsesvisshet. Ingen glede. Ingenting. Han tenkte liksom, hvordan kunne han, som hadde alt dette her i seg, for å være en kristen, ikke sant? Vi trodde egentlig han levde så fint. Og så var det en kveld, de hadde lagt seg, og de hadde sovnet. Så våkna han med at han hadde ikke lest så mye i Bibelen. Så man hadde lest det, hadde hørt det, men han så det. Det lyste rett på soveromsveggen. Og så stod det. Men han ble såret for våre overtredelser. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Så reiste han seg opp, og kokte kaffe, og satt der og ventet til mamma skulle komme. Når hun kom ut i kjøkkenet, så trengte han ikke si en ting, hun kunne se det med en gang. At det var som et nytt ansikt å si. Denne her, det kommer til meg når jeg satt og hørte på Arne Arnsen sist helg. For han prekte jo pappa hette Ola. Og han kjente en nabo som hette Ola ute på Flekkerøya. Og som liksom, han kunne stå
og lese vers etter vers, kapittel etter kapittel, og sitere. Han trengte ikke bruke Bibelen engang. Så det er liksom det skøye med det der at han der kunne sikkert Bibelen utenat. Etter hvert som det ble voksne, så tvilte jeg kanskje på at han kunne alt, men han kunne være for mye av Bibelen utenat. Etter hvert som han ble eldre, så var det egentlig bare et vers han vitnet om. Og det var så det som vi la oss nå. Så da la han det på sin måte, og du ikke sikkert hørt det mange ganger, men jeg tykk det er godt for min del. Men han ble såret for Olas sine overtredelser. Han ble knust for Olas sine misgjerninger. Straffen lå på han for at Ola skulle ha fred. Og ved hans sår har Ola fått legedom. Og så kan du sette inn ditt navn, Ann-Kristin. Han ble såret for Ann-Kristin sine overtredelser. Han ble knust for Ann-Kristin sine misgjerninger. Straffen lå på han for at Ann-Kristin skulle ha fred. Og ved hans sår har Ann-Kristin fått legedom. Så kan du ta inn ditt vers. Og det betyr vel egentlig alt annet hvis du bare har Jesus. Og så er det sånn at iblant dere så gjenger vi egentlig og føler dere mislykker. Kanskje ting i livet som ikke vi får til, sånn som vi skulle. Og kanskje har vi trødd i. Men han er såret for vår overtredelse. Han er knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. For min del så er det utrolig godt, og Arne sa det, jeg skjønner godt at etter hvert som den mannen ble eldre, så var det som ble fokuset. Men jeg tenker med meg selv at i den der tida vi lever i, med alt mylder rundt dere, med alle som kanskje gjør dere urett, eller at vi trødde i selv, så kan vi få lov til å lese både de som er med, og de som er imot, kanskje det laget som vi er på da. Han ble såret for. Han ble knust for. Vi er en stor Jesus. Der er jubelende fryd, der er lovsang og slyd, i den himmelske stad over jorden. Hva der finnes av prakt, kan vi ei her på sagt, men hva vil se Jesus. Hva vil vi bli å se Jesus? Hva vil vi bli å se han? Hva der finnes av pakt kan vi ei her få sagt, men hva vil vi da bli å se Jesus? Men hva vil det nå bli å se Jesus?
hjemland, der en sorg er da en går til salighet venn. Men hva vil det bli å se Jesus? Hva vil det bli å se Jesus? Hva vil det bli å se ham? Hva den finnes av makt kan vi ei her få sagt. Men hva vil sykdom, sorg og tårer.
ei heller sult og vold og krig og død. Et sted hvor kjærlighet og godhet råder. Ja, det er just hva himmelen er for meg. Der jubel sangen alltid høylytt toner fra skaren som er kledd i renhetsgrun. Vi alle priser Jesus vår forsoner. Ja, det er just hva himmelen er for meg. Og hvilken stund, tenk, møte sine kjære som valgte selv å gå den smale vei. Vi sammen Yeah.
Som en herlig guddomskilde, mektig, dyp og rik og stor, er den kjærlighet og nåde som i Jesu hjerte bor. En gang som en jaget due, som en såret gjort jeg var, sånn at jeg får komme inn. For ved blodet har han frelst meg og bevaret meg som sin. Vi skal synge en til, og så er det kvelden. I de sene aftenstunder står han speidende mot jord, mens hans tjener
legger siste hånd på himmelens bryllupsbord. En dag så er det et bryllup i himmelen. Er du klar for det bryllupet? Det som det stender i en sang, velg ham din frelser, velg ham for livet. En bedre venn kan du aldri få. Og det synes jeg skal gå ut her i kveld. Hvis du ønsker noen å snakke med, så er vi her for deg. Hvis du ønsker å høre Jesus til, ja, så kan vi hjelpe deg på veien dertil. For Jesus, han står og speider til akkurat det. Senker over stille dødstrett jord, er det godt å være borger av en stad. Når vår frelser snart skal smykke oss ved herlig bryllupsbord, ja, Guds barn, de kan i sannhet være glad. I de sene aftenstunder står han speidende mot jord, mens hans tjener legger siste hånd på himmelens bryllupsbord. Ifra sin far, han henter brudeskaren hjem, og min venn skal ut av ære iblant dem. Profetiene oppfylles, Israel får igjen sitt land, herlig frukt frembryter der det før var sand. Fikentreet står i knopper, snart det springer ut i blomst. Dette tegn bebuder brudgommens hjemkomst. Vil du møte ham i sky, vil mot verden stå, du finner sikker ly. Han har kalt deg mange ganger, når han kaller deg på ny, la i nådens siste time fra skal lyde av ære iblant dem.
Ja. Vi takker hverandre for en fin kveld, og takk for at dere kom. Og så hadde jeg lyst til at det måtte bli sånn iblant dere. At vi har forventning til at Jesus skal komme. At vi steller godt med hverandre. Så at vi kan heie hverandre frem på veien. At ikke det blir liggende igjen noen. Åh, Gud, jeg synger ikke, Konsmo. Håper du ikke får oppleve store ting med Jesus her. Jeg bare får takke dere for at dere kom i kveld. Det har vært veldig flott. Og så ber jeg om at Gud må velsigne dere rikt. Ja. Jeg vil bare si at en liten ting, og det er hold fast på Jesus. Og så var det bare noen opplysninger jeg ville gi helt til slutt. I morgen, da er det også møte, men det er på Viblemo bedehus, og det er 7:30 i morgen også. Med tale med Eivind Flå. Og på søndag er det møte her på bedehuset, og det er 11:30. Da må dere ha takk for i kveld, alle sammen, og vel hjem. Og så bare minne på det tilbudet, hvis det er noen som ønsker og har behov for å prate, så ta tak i noen av disse her fine folka her. Takk for i kveld.